Call sign. Så gjør det bare. Nei, det går bra. Jeg kan egentlig ikke si at du kjente jævlig, for når jeg spilte med uten stretch forrige gang, så fikk jeg 8 kills. Med meg, ja. I lave skit. Vi droppet til det. Ja, vi droppet til det, så drepte vi alle. Eller jeg drepte alle sammen. Where did you get carried, motherfucker? No. Skal jeg bli carried, ja? Ja, du ser at jeg har skins. If you think I'm getting carried, du ser at jeg har skins, motherfucker. You're mistaken. Jeg har skins, det har ikke du, jævla no-skin faggot. Jeg har black knight, så nå heller du. Black knight. Vil at du skal bruke det bruker og flex med black knight på det, eller? Hvis du flexer med den, så flexer jeg med galaxy skin, for jeg har akkurat fått det, Bjørn. Hei. Serre, hva må du med galaxy skin? Ja! Jeg klarer 2 actual 3 bits! Oh my god! Let's go! Hva? Fy faen, jeg klarte akkurat det jævla demonet jeg skrev til deg om det. Seriøst, kan jeg forstå det? Jeg gjorde det akkurat nå, som literally, å fy faen. Nå skal jeg på Solus 4. Hæ? Let's go! Det er en trash league, Solus. Det var egentlig noe, du vet det. Vittel? Ok. Ready to get carried, nå du vet det. Kjeft! Holy shit. Du blir sånn fette carry, ja. Du kommer, du vet. Tingrat! Jeg er litt redd for at du kjente å kille Stine med som faen.